Tror du jeg får sove av dette, altså? Ja, fru Tøfler. Dette det sterkeste vi leger kan skrive ut av sovemedisin, og får de ikke sove etter dette, da jeg redd vi ikke kan hjelpe dem. Sånn. Og husk to timer daglig. Lykke til. Tusen takk skal du ha. Vær så god. God dag. Det var den, ja. Ja, det tar nok litt tid, så hvis de vil sitte ned og vente litt, så tror jeg det best. Takk. Fru Tøfler? Ja, da skulle dette være i orden. Jeg kan garantere dem at av dette får de sove. Men husk, to timer daglig. Lykke til.